Hardangervidda. Vakkert, vill og naken for skog. En fantastisk naturperle. Dette er en av Norges nasjonalparker. Denne norske naturskatten har blitt min egen skatt. Og som sølvet må pusses fra tid til annen for å skinne i sin rette glans, slik ønsker jeg å børste støv av gamle minner fra fjellturer og besøke vidda enda en gang. Jeg skal på skattejakt. Det er senga som jeg har bygd. Her kunne de sitte og speide etter regn. Den ørreten, den blir nattmat. Nå har jeg snart vandret rundt en halv time og bare sett forandring på skyene. Dette blir en god dag. Det har vært mye dårlig vær. Men i dag så ser det veldig, veldig bra ut. Og vindene har snudd, så nå er det sønnavind. Da biter kanskje fisken bedre over. Første frokost jeg kan sitte ute med solgløtt. Takk og lov. Jeg har så vidt kokt ferdig grøten min da solen forsvinner bak skyene og vinden setter inn. Blir ingen frokost ute likevel. Jeg setter stor pris på den tynne teltduken min. Den gir meg beskyttelse fra vind og regn. Mer komfort trenger jeg ikke når jeg er på vidda.
Jeg liker den gode gamle havregrøten. Det er en ting som er viktig når du lager havregrøt. Det er at du ikke lager den så tjukk at skjea står oppreist i havregrøten. Det gjør den ikke. Et lite solgrøt. Stedet jeg befinner meg er ikke ved noen rødmerket sti. Det er en spesiell grunn hvorfor jeg tok omveien hit. Fiske. Kinnsøelva starter sør for Horteigen og renner i en stor bue nedover. Til slutt stuper den ned den bratte dalen mot Kinsarvik og ut i fjorden. Midt i elvas løp ligger Veivatnet. Det er blitt brukt mye garn i dette vannet, sånn at fisken kan vokse seg stor. Nettsida beskriver det som Kinsos beste fiskevann. Fisk fra 1 til 2 kilo er vanlig, med mulighet til å få større. Jeg ønsker å finne ut om det bare er skryt, eller om det er noe sant i det. Formiddagen har jeg derfor satt av til fiske. Nå skal jeg knyte på oppheng til flue. Den som jeg mistet for noen dager siden, den skal på igjen nå. Her er fortsatt sena. Nå blir det flue og sluk. Men jeg har kalde hender. Jeg må varme dem litt først. Knyte sånne små knuter. Sene. Da må den ha litt varme hender. Og så må jeg ta den andre stumpen og trø den gjennom samme løkka. Der. Og så skal det bare kunne dra sammen nå. Det funker dårlig. Omsider ble det en bra knute. Og så vil jeg starte med en flue som heter March Brown. Jeg starter selvfølgelig på plassen under fossen. Der fikk jeg napp i går. Kanskje liker fisken flua bedre enn sluken? Har ikke kjent et eneste napp. Jeg tar neste stryk lenger ned hvor elva munner inn i Veivatnet. Også her er en fjellkant under vannet, hvor fisken kan stå for å skyte opp og nappe til seg det som kommer med elva. Men også her og i hele munningen er det helt dødt. Og jeg kastet bort en hel formiddag til ingen nytte. Det er liksom nå eller aldri. Min beste sjanse til å få noe stort på kroken på denne turen renner bort som sand i et timeglass. Man tar ikke bare en liten svipptur inn til Veivatnet. Det er nå det gjelder. Jeg kan ikke bare gi opp. Om det ikke blir noe fisk i Veivatnet, kan det jo bli fisk lenger oppe i elva. Vannet her er veldig grunt. Om det er en fordel eller bakdel, gjenstår det å se. Lyden av sene som dras fra snellen er fantastisk. Denne fisken er større enn de har fått på turen.
Nå gjelder det ikke miste den. Fisken! Jeg får ta livet av den skikkelig da. Knekke nakken. Nå ble jeg vanvittig glad. Å dra på Hardangervidda på fisketur og ikke få en litt grei størrelse på fisken, det er kjedelig. Fisk ble det. Takk. Første bær jeg finner på den turen. Så svære! Her har teltet mitt stått før. Da skulle jeg også fiske her. Jeg kamperte her, men det kom jo sånn kraftig vestavind. Jeg måtte flytte teltet på natta, og så satte jeg det opp i le bak denne steinen her, inn i kroken. Ble aldri noe fisking den gangen. Men nå har jeg fått fisk! Og her sto teltet før jeg flyttet det. Det er jo talentløst gjort. Det er jo rett inn. Hva var det jeg tenkte? I dag tar jeg fram en vakker perle fra skattkisten min. Det siste Jesus sa til sine disipler var: «Jeg er med dere alle dager inntil verdens ende.»
Jesus visste at disiplene hans ikke fikk leve så lenge at de fikk oppleve slutten av verden. Han tenkte altså ikke bare på de 11, han tenkte på alle troende gjennom tidenes løp. Han tenkte også på meg. Da jeg flyttet til Norge måtte jeg skape meg en ny identitet. Jeg var ikke lenger tysk, men følte meg heller ikke norsk. Hvor hørte jeg egentlig hjemme? Jeg trives i mitt eget selskap, ellers kunne jeg ikke foreta meg slike turer. Men andres selskap er noe vi lengter etter og noe som gir oss identitet. Å høre til en familie er viktig for oss. Noen man går sammen med, tette bånd. Ikke alle finner den rette å leve sammen med, og ikke alle ekteskap varer livet ut. Men Jesus inviterer oss alle til å bli en del av Guds familie. Hans ord står der som hogget i stein. Jeg er med deg inntil verdens ende. Det finnes en historie om en mann som hadde en drøm. Han drømte at han spaserte langs stranden med Herren. Over himmelen kom det bilder fra livet hans til syne. For hvert bilde han så, oppdaget han at det var 2 par spor i sanden. Det ene var hans egne, det andre var Herrens. Da siste bildet for forbi over himmelen, så han tilbake på fotsporene i sanden. Han la merke til at mange ganger i livets løp var det bare 1 par fotspor. Da oppdaget han også at det var de gangene da livet hans hadde vært mest vanskelig og mest smertefullt. Dette forstod han ikke, så han spurte Herren. Herre, du sa en gang da jeg bestemte meg for å følge deg, ville du alltid gå med meg og aldri forlate meg. Men nå ser jeg at da min nød var størst og livet var vanskelig å leve, da er det bare 1 par spor. Jeg forstår ikke hvorfor du forlot meg da jeg trengte deg mest. Da svarte Herren. Mitt kjære og dyrebare barn, jeg elsker deg og vil aldri forlate deg. De gangene i livet ditt da prøvelsene og lidelsene dine var størst, og du kan bare se 1 par spor i sanden, det var de gangene jeg bar deg i armene mine. Selv om jeg kunne følge veivattnet videre, velger jeg å gå tilbake til stien. Kneet mitt har vært vondt siden dag 2 på turen, og jeg føler det som en liten trygghet å kunne møte folk. Mitt neste mål er en liten ansamling med hytter som heter Helnaberg. Jeg har noen spesielle minner derfra. Jeg ser dette et helt bestemt sted. Ja, der er den, ja. Det er senga som jeg har bygd. Snart 30 år siden overnatter jeg her. Det er upåklagelig utsikt. Jeg var helt ram som ungdom. Så på de rareste plasser når vi var på sykkeltur, så bare rullet jeg ut soveposen i veikanten.
Friluftslivlæreren min var ikke helt fornøyd når jeg holdt på her oppe i fjellsida. Jeg bygde den jo ut på dagen da, så jeg skulle gå og legge meg på kvelden. Den lå nede i teltet ved Helnaberg, og så kom jeg opp her, og så mistet jeg soveposen min. Den stupte ned. Landet nesten på teltet deres. Jeg tror han var litt sint, han. Og han sprø ungdommen. Ja. Så eter jeg fortsatt samme tubrød som jeg lærte å bake når jeg gikk på folkeskole. Jeg vil variere litt med smaken. Den er med kakao. Jeg var ikke så gira på kakao før. Plutselig siste par år. Det er godt det. Fra Helnaberg finnes det 2 stier som fører ned til fjorden. Begge rutene har sin sjarm. Jeg velger ruta ned til Lofthus. Når stien går bratt nedover, er stokken min god å ha for å avlaste det vonde kneet. Ser ikke akkurat fram til å måtte gå de 1000 høydemeter ned til Lofthus, men prøver ikke tenke så mye på det. Det gjelder å ta ett skritt om gangen. Jeg bruker lengre tid nedover enn oppover nå. Dette kneet mitt. Jeg har jo samme vannet igjen som jeg fisket i dag morges. Nå har det kommet ned hit. Kinsøelva. Nå har jeg beveget meg langs Kinsø i 3 dager. Det har vært en flott opplevelse, både naturen langs elvebredden og fisking. På tide å forlate den flotte elva som skal fortsette sin vei ned til Kinsarvik. Og jeg skal over et fjell til, før jeg tar meg ned til fjorden, jeg også. Å krysse vidda er en gammel tradisjon. Fra fjorden i vest går de gamle stiene opp skrentene og innover i fjellet. Stien jeg vandrer på heter Store Nordmannsslepa. Den strekker seg fra Lofthus opp Munketrappene og helt ned mot Kongsberg. Jeg vet at jeg må rundt et lite vann før jeg kommer til Meinsvatnet, som skal være målet mitt. Jeg treffer riktig nok på vannet, men når det begynner å renne er det noe som er fryktelig galt. Dette er en bred elv, og når jeg har krysset den og veien nordover ble sperret av et fjell, må jeg prøve å gå rundt fjellet. Jeg har gått meg vill. Helt lost i tåken. Herre, nå må du hjelpe meg.